Velkommen tilbake til en ny video, dere. Denne videoen her blir jo ganske så annerledes. Jeg skal forresten gjøre meg klar mens jeg sitter og snakker med dere, fordi jeg skal ta en ekstra vakt på ferja. Men uansett, som dere ser på titlen, har jeg opplevd å bli terrorisert i 3 år av en kar som viser seg å være plot twist, en bekjent. Det skal vi komme til senere. Egentlig så var planen min å lage video om det her for lenge siden, og så tenkte jeg at nei, jeg gidder ikke likevel, for nå kutter han nok ut. Etter at jeg tok kontakt med henne og sier at øy, jeg vet hvem du er, og jeg vet hva du holder på med. Men så dukket det opp et Facebook-innlegg i går fra Johanna, som forklarer at hun fortsatt blir terrorisert av han karen her. I 2018, da jeg var på jobb, jeg husker veldig godt at jeg var på jobb, så mottok jeg første meldingen av denne karen her. Det var da på Instagram. Og jeg visste jo ikke at det her skulle vare så lenge, vare til 2021. Det er egentlig bare noen helt vanlige meldinger, mener jeg husker. Og så eskalerer det seg, og plutselig så sender han bildet av tissen din, eller kuken for å si det rett ut. Der han spør om jeg synes den er liten eller stor. Da jeg er på jobb, så skvetter jeg jo til. Så jeg blokkerer den og sender liksom melding til kjæresten min at jeg fikk penis på Instagram. Det er ikke ofte det skjer. Det går vel ikke lange tida, jeg lurer på om det går faktisk samme dagen. Jeg husker ikke helt, for det er såpass lenge siden. Så er det en som adder meg på Snap, som begynner å sånn små tørre snakke. Jeg har jo åpen Snap, som dere vet, og alle kan kontakte meg og lignende. Det gjør jeg jo for å liksom kunne komme bedre inn på dere også. Og eskalerer seg til at jeg får samme spørsmål. Er den stor eller liten? Altså han snakker om penisen sin da, hvis ikke dere har forstått det. Og dette fortsetter et par, ja, 4-5 ganger i løpet av dagen med forskjellige brukere, for jeg blokkerer og rapporterer. Det gjør jeg jo hele tiden. Når jeg får slik upassende snapper, jeg er jo ikke interessert i det. Jeg tenker bare, ja, slitsom fyr, greit. Og det går ikke lang tid etterpå, mener jeg. Dette er jo 2018, så jeg husker jo ikke helt, men det går i hvert fall av og på. Så blir jeg adda med forskjellige brukere, gjerne litt sånn småtørr snakk i starten, hvordan går det, har du det bra, og så samme spørsmål. Synes du den er liten eller stor? Og gjerne den truingen om at jeg gir meg ikke før du svarer. Og jeg er sånn, uff, ok, blokker. Og så holder det her på av og på frem til 2019, det går altså et helt år, med disse snappene frem og tilbake. Og i 2018, eller slutten av 2018, så velger jeg å stenge snappen min litt, for det begynner å bli litt mye, og jeg innser at det er samme person, siden det er alltid de samme spørsmålene. Og ikke nok med det, men så utgir denne personen seg for å være for eksempel Frida på 14 år. Begynner å skrive sånn at jeg elsker kanalen din, sett den lenge. Det står Frida ditt i datt, og jeg går ut ifra at det faktisk er ei liten jente da, eller ei en ungdom eller noe sånt da. Og hvert skriv fra at det er hei, og begynner å snakke om at Frida hadde skaffet seg kjæreste, bla bla bla, og begynner da å snakke om seksuelle ting. Og så blir jeg sånn, nei, du beklager, du må nesten høre med en voksen eller lignende, for det her vil ikke jeg snakke om med deg om. Fordi det å snakke om seksuelle ting på Snap, selv om det bare er informasjon eller lignende, føler jeg veldig feil, så det vil jeg ikke ta på Snap. Da snur gjerne personen, eller denne bekjente seg, med å skrive, svar meg, synes du den er stor eller liten? Og det var da jeg valgte å stenge snappen min en liten stund i 2018. Det varte ikke så lenge, jeg tror jeg stengte den en måned eller noe sånt, og tenkte at nå burde personen kanskje ta hint om at den er stengt, og bli ferdig med det. Og så dukker det opp en artikkel i slutten av 2019, jeg mener slutten av 2019, som heter Den digitale blotteren. Og jeg får så insane sjokk der jeg sitter der. Jeg kjenner bare gåsehud alt går igjennom kroppen. For der står det klart og tydelig hvordan meldinger disse jentene har fått på telefonen sin, som da er helt like som mine, og jeg bare, det her er samme kar. Jeg nekter å tro noe annet, det her er samme kar. Jeg husker jeg sier det til kjæresten min, og jeg sier det til Susanna, og jeg tenker at det her er han som har drevet og plaget meg også. Jeg er ikke i tvil. For det står liksom sånn, her er en stor liten, gir seg ikke, adder jeg med 3000 brukere og lignende. En annen ting jeg legger merke til i artikkelen, som jeg husker jeg reagerte litt på, er at alle disse jentene som er med fra liksom Hedemark og området der og rundt, og der er jo der kjæresten bor også, så jeg tenker, oh, yes, har det, nei, ok. Så tenkte jeg ikke noe mer over det. Ja, blåste det bort, sikkert bare tilfeldig. Det går en stund, det går av og på mange måneder, jeg får noen snapper i nyene, jeg har samme opplegg og lignende. Men så smeller det i 2021, altså i år. Ganske tidlig i år er da liksom hele saken til vending. Jeg har jo vurdert lenge å anmelde det flere ganger, men har alltid tenkt at nei, vet du hva, jeg har veldig dårlig erfaring med politiet fra før.
når det kommer til sånn henlegging av saker og lignende, så det her gidder jeg faktisk ikke bruke energi og krefter på. Så kommer vi til 2021. Da har det vært stille en god stund i 2020. Jeg tror nesten et halvt år eller noe sånt. Jeg tenker, ja, ok, den personen har gitt seg. Deilig, liksom. Og så var jeg med kjæresten min på en stream. Og vi drakk alkohol. Det var en lørdag, husker jeg. Vi drakk litt alkohol i år. Der en person som vi begge kjenner, la oss kalle han Frank. Han heter ikke Frank, men bare kalle han Frank, som er innom i streamen i chatten til kjæresten, og skriver. Og da husker jeg veldig godt at det var en periode der jeg hadde trent ganske mye, der han ber meg flekse muskulaturen min i armene, og jeg driver med, nei, det gidder jeg ikke gjøre. Han skriver i chatten, kom igjen, og han var liksom masete, liksom. Jeg bare, nei. Så sender han meg en snap, han Frank, når jeg går på toalettet den kvelden, og jeg sender en snap tilbake. Sånn som bekjente venner gjør, da. Jeg kan ikke kalle oss venner, for vi var jo hang og egentlig aldri mye noe særlig sammen. Men jeg hadde jo møtt henne et par ganger. Og så, mens jeg er på toalettet, og går ikke mer enn 5 minutter etter jeg snappet han Frank, da, som vi kaller han, så får jeg snappet en annen, som kaller meg Horia. Og så ble jeg sånn, oh, what the fuck? Og så tenker jeg, ja vel, koselig liksom. Jeg blokkerer personen, og ble addet på nytt med en annen. Så tenker jeg bare, nei, det er vel ikke samme person som har begynt igjen. Men så får jeg et spørsmål som skal snu det hele. Og det er, tror du tissen til Frank er stor eller liten? Og da skjønner jeg at det er samme person. Men det var da jeg begynner å mistenke at denne personen også er Frank. Så ikke nok med det, men han er VIP i Twitch-kanalen min. Altså VIP er sånn at du har sånn liten diamant ved siden av navnet ditt. Som eier av Twitch-kanal kan gi til andre. Som man kanskje er ekstra venner med. Eller kjenner på ekte. Eller som supporter deg mer. Altså, ja, det skjønner jeg opplegget. Og så spør jeg liksom, hvilke Frank snakker du om? For vi kjenner flere med det navnet. Og da nevner han... Jeg bare, altså jeg har aldri sett tisen hans, så det, nei, det kan jeg ikke svare på, og så bare blokkerer jeg. Og jeg får jo bare mer og mer følelse på at denne personen må være Frank. Altså, ingen spør, tror du tisen til den og den er stor? Og så får jeg plutselig en snap at du har nemlig fått bilde av tisen hans. Men jo mer og mer jeg tenker på det, jo mer og mer absurd blir det her. For det har jo holdt på ganske lenge, så jeg blir litt sånn, nesten ikke direkte deprimert, men jeg blir litt sånn... frustrert, litt sånn, merker at jeg blir litt sånn dårlig humør. Og når han da sender et sensurert bilde av tissen sin, og later som det her er tissen til Frank, for å si det på den måten, jeg skjønner jo at det er hans. Og så spør jeg Simon, det kan du være snill høre med henne ene du har på din Facebook, om det er navnet til Frank. Så Simon sender melding og skriver da at damen må bli sånn terrorisert av og på i 3 år nå, av en kar, og vi lurer på om det er han. Er det noe du kan svare på? Jeg setter meg på PC-en. Og da har jeg blokkert denne personen på flere snapper. For den har vært veldig intens siden den streamen jeg var med på. Og plutselig så kommer streamen din og bare, ja, det er Frank. Hele navnet og alt. Og jeg bare, her sitter jeg. Og har vært god kompis med en kar i 3-4 år. Og har vært VIP i min kanal som jeg skrevet med på snap. Drevet og terrorisert meg med å spørre om tissen hans er liten eller stor i 3 år, og beklager at jeg ler. For meg så er det her bare helt sykt. Og jeg husker jeg sendte han en melding med en gang. Jeg kan lese meldingen jeg sendte til henne. Jeg sender første melding til Frank og spør, er det du som er den snap-brukeren? Og da svarer han, hvilke snap-bruker? Og så svarer jeg tilbake, ok, vi gjør dette ganske lett. Jeg vet det er deg som har drevet og terrorisert meg over lengre tid, med nudes og spørsmål om, er den liten? Jeg visste ikke helt hva jeg skulle gjøre når jeg fikk vite at det var deg. Holdt det på dette stolen. Jeg husker jeg leste artiklen i 2019 om den digitale blotteren, og tenkte at dette må være samme fyr som har holdt på med meg over lengre tid, men jeg lot det gå. Det var jo mulig å finne ut hvem det var, men du dreit deg ut på lørdag, og nå vil jeg skrive, tror du Frank, vi blører det ut, stor kuk. Skjønte med en gang at det var deg. Jeg bestemte meg for å finne ut hvem som stod bak alle disse kontoene, og har opp igjennom tidene addet meg på Snap. Det med at det var 2 stykker som hadde opplevd å bli terrorisert, samt at alle var fra Hamar-området, gjorde meg enda mer sikker på at det var deg. Så vi kontaktet hun ene som stod frem i VG, og som også er en del der hun bekreftet at det var deg. Du som ble dømt, og du som hadde psykisk ødelagt henne med alle disse meldingene og dick pics-ene over lengre tid. Jeg ble helt satt ut, trodde ikke hva jeg hørte, men jeg visste det. I så lang tid har jeg trodd at du var en kul fyr som dukket opp i streamene mine. That's true. Og var jævlig, og generelt var jævlig grei. En Simon hadde snakket med en, og ja, generelt bare jævlig grei. Men du er jo syk. Du trenger ikke nekte for det var deg, for flere har bekreftet det, ja. Jeg hadde aldri trodd det var deg hvis ikke du hadde nevnt dette med Ia Hanud til Frank.
Du sa i artiklen i 2019 at du skjønte at det ikke var greit, men du fortsetter jo, spørsmålstegn. Det er faktisk noe av det sykeste jeg har vært med på. Det burde komme en jævla god grunn til at jeg ikke skal anmelde, for jeg har tatt vare på alle disse snappene, eller en del av disse snappene. Pluss, du vet, jeg er jo allerede dømt for dette fra før. Dette er helt sykt. Jeg vet ikke hva jeg skal føle, skriver jeg. Jeg har ikke tatt noe psykisk skade av det. Det er ikke sånn at jeg har noe angst eller deprimert eller lignende for denne saken her. Det var jo plagsomt når det foregikk. Og det er helt sykt at det er den personen. Nå har jeg ikke fått noen snap av denne Frank på et halvt år, i hvert fall. Det er derfor jeg også bestemte meg egentlig for å ikke lage noen video på det her. Men så dukket det opp igjen da, at han er jo ikke ferdig. Han holder jo på med flere. Han fortsetter å holde på med sitt. Og politiet lar han fortsette å holde på med sitt og terrorisere andre. I innlegget til hun, en som snakker på at han fortsetter å plage henne, denne gangen bare mer aggressivt, så står det at det er 93 jenter som har opplevd å bli terrorisert av han. Som har anmeldt det. Det som er jo at jeg kunne gått inn på mange detaljer, men videoen her ville blitt så sykt lang. Men det eneste jeg kan si om han er at han flyr rundt på Twitch-community enda i flere streamer. Jeg har outa han ut til flere som jeg har sett den innom, som jeg kjenner veldig godt fra før av. I hvert fall de plassene han har vært VIP og sånt, og forklart hvordan han egentlig er. Og han har veldig fin mulighet til å finne nye offere på Twitch, for å si det på den måten. Fordi det er veldig mange som har offentlig snap der, og det er veldig få som vet at det er han. Jeg har blokkert den på Twitch og Facebook, og fortsatt 3000 ganger på Snap også. I hvert fall, jeg er ganske sikker på at jeg har blokkert mellom 50-100 brukere som han har lagd for å kontakte meg med det spørsmålet. Så jeg tenker hvor mye tid han må bruke av livet sitt på å plage andre. Det er helt sykt, egentlig. Jeg personlig føler ikke at det her har påvirket meg noe psykisk i det hele tatt. Jeg synes det var plagsomt når det pågikk på det verste. Og det eneste punktet jeg faktisk følte meg litt sånn frustrert eller forvirret var når jeg var så sikker på at jeg visste hvem det var, men liksom ikke fikk noen bekreftelse. Jeg vet at flere av disse jentene, som også har gått ut og sagt at de har rett og slett utviklet angst, de har blitt deprimerte og lignende på grunn av oppførselen hans, fordi han rett og slett ødelegger liv. Men det som er sykt er at han fortsatt får holde på med sitt opplegg, til tross for at flere anmelder han. Jeg har vel opplevd en gang at noen adda meg på Snap etter jeg snakket med han og fortalt at jeg vet at det er deg, der jeg følte at de har samme vibe som han, Frank, som har på en måte skrevet sånn halvveis på samme måte som en. Gåte på en måte, så jeg har følt at det må jo være han, men jeg har ikke fått noe bevis på det, for personen har ikke spurt om han er liten eller stor, eller vært noe grisete annet enn det da. En annen ting som jeg må påpeke, som jeg ikke nevnte i denne historien her, at jeg merker også at han ble mer aggressiv på meldingene sine, som jeg nevnte, så kalte han meg Jore. Men jeg husker veldig godt at jeg ikke svarte Frank på hans ordentlige bruker på Snap med en gang, fordi han sendte sånn typisk sånne bilder av TV og sånne ting, og det gidder jeg ikke svare på når jeg får så mange snapper som jeg gjør fra før. Og da husker jeg han slettet meg på Snap og blokkerte meg, fordi at han mente at jeg ikke brukte tid på å svare på, og jeg synes det var en veldig rar oppførsel, for jeg forklarte han at du må sende meg personlige snapper, ikke sånne bilder her og der, liksom. Men det hele som er helt sykt med denne saken her, er at her sitter jeg i 3 år, og tror at den personen som har drevet og plaget meg har vært en random fra internett. Og så viser det seg at det er på en måte en bekjent av oss, og enda mer bekjent av Simen, som har samme hobby som Simen har møtt flere ganger, som har drevet og holdt på i 3 år. Da jeg leste innlegget på Facebook i går, så håpet jeg på en måte at han hadde gitt seg. Men samtidig så skjønte jeg jo at når du er såpass syk, at du holder på sånn i mange, mange år. Dette har visst foregått i mange år. Vi snakker ikke bare de siste 3 årene. Det viser jo bare at denne personen er ganske syk og egentlig trenger hjelp til å slutte med det greiene der. Så håper noen tar fatt i den saken snart, overfor de andre som blir fortsatt terrorisert, og at de kan få fred. Nå skal det sies forresten at han er jo straffedømt i 2 land. Hvilke det andre landet er, vet jeg ikke, men det er sikkert noe sånn Sverige eller Danmark eller noe, men han er dømt i Norge tidligere. Men det satt jo ikke stoppe på han det. Det her er bare sykt. Det er jo faktisk ganske sykt. Ja, det var dagens lille hemmelighet, for det her har jeg ikke snakket så mye om. Dere fikk sikkert med dere det her i 2018, hvis noen av dere følte meg, for da la jeg ut et innlegg på Snap om at jeg stengte Snapen min for at jeg skulle unngå de meldingene. Men hvis ikke, så ja, vi snakkes i hvert fall. Neste video blir litt mer positiv. Ha det godt, folkens.